Musikken min har jeg tenkt skal ligge hengekøye mellom pop, jazz, litt rock, litt funkmusikk, litt elektronika. En liten bit av alt som jeg liker å høre på. Men klart, det er jo ikke noe tvil om det er popmusikk, men du hører element fra alt som jeg liker å høre på. And I can't explain it, 'cause you won't believe it. I was part of the feeling. Yes, I know the truth, but it's going to be up to you. Musikken min kommer veldig innenfra av inspirasjon, så jeg ønsker også at folk skal bli inspirert og få litt den samme opplevelsen som jeg får når jeg spiller eller synger. Jeg ser at andre artister har takket være musikkprisen fått et lite springbrett ut, i alle fall her på Sunnmøre, og kanskje videre i Norge også. Og jeg håper at det vil også skje med min musikk hvis jeg vinner musikkprisen. At det kan være et springbrett videre. Yes, I know the truth, but it's going to be up to you. Musikkprisen er et veldig bra konsept, synes jeg. Det gir den muligheten til å... Det er flere muligheter. Du kan være med på en kjempefin konsert. Du får bra promo. Folk får høre musikken din som ellers ikke ville sjekke ut musikken din, kanskje. Og ikke minst at du kan vinne studiotid. Jeg har jo spilt inn en plate allerede i Ocean Sound. Og jeg ville nå egentlig bare bo her der, da. Jeg synes det er kjempefint. Så det er det som trekker meg veldig mye. Men ja, det er en bra måte å promotere seg på og få vist frem det man holder på med. Jeg føler meg veldig hjemme her i Ocean Sound Studio. Du får veldig sånn ro på deg når du står inne i studio. Og så ser du utover sjøen, bølgene og måseskrik. Og jeg husker første gangen jeg spilte inn i studio, det var da, studio bare var et lite naust før ditt studio ble bygd. Da trodde jeg at jeg så en sel utenfor vinduet mens jeg stod og sang. Så jeg bare plutselig mens jeg sang, så bare, jeg ser en sel! Låta It's Up To You, den kom litt til meg sånn... uten at jeg har tenkt noe. Den er ikke personlig. Mange av låtene mine er veldig personlige. Mens teksten på It's Up To You, den datt liksom bare inn i hodet og er kommet ut, og den klinger bra, synes jeg.